I oppgave 8 her så har vi eksponensialfunksjon f av x er lik e i x til opphøyd i tredje. Men det vet vi, dette er en potens av en potens, så den her kan vi skrive på formen e ganger 3x, for du skal da gange eksponentene med hverandre når du har en potens av en potens. Og igjen så ser dere det at her kan vi da prøve oss med kjerneregelen e i u, hvor u er lik 3x. Da ser vi at g er lik e u, sånn. Den antideriverte til g nå, så kaller den store g. Da vet vi at den deriverte av eksponensialfunksjonen er den eneste funksjonen som er lik seg selv. Så den deriverte av e i x er lik e i x, og den deriverte av e i ut er da lik e i ut. Så den her er da e i ut. Sett inn for kjernen, så får vi da e i 3x. Når vi nå deriverer, så får vi da den deriverte av kjernen, nei, av ytre funksjonen, e ute, gange du dx. Derivert av e ute, det er e ute, gange den derivert av kjern, gang, det er den derivert av 3x, som er 3. Da får vi 3 e 3 opphøyd i x, da. Sånn. Og nå ser vi det, at det eneste den her skiller mellom den her, det er tallet 3. Så hvis vi tar g nå og deler på 3, så får vi uttrykket e i 3x det her. Så f er da lik 1 tredjedel g. Som er da lik 1 tredjedel sett inn for g, som er e i 3x det. Sånn. Og så plutselig en konstant c da. Når vi nå skal regne ut arealet under grafen mellom 0 og 1, så får vi... Sånn, f1 minus f0 er lik 1 tredjedel e i 3 ganger 1 minus 1 tredjedel e i 3 ganger 0. Konstanten c opphøyer hverandre. Da får vi 1 tredjedel e i tredje minus 1 tredjedel e i nullte, som er 1. Da får vi 1 tredjedel e i tredje minus 1, sånn. Som er arealet under grafen.